endelig nå får jeg ut mine, altså, mine følelser. Da skjønner jeg hvor viktig det er for meg. Det er noe helt spesielt å prate den dialekten der med å høre til. Vi har så lyst til at andre mennesker skal skjønne hvor fin det er, hvor viktig det er å ha. Vi føler det kanskje som en liten svik mot dialekten vår og bygda vår. Det var ikke noe kjekt, altså. Svikar! Jeg visste jo feil, da. Natalie, har du noen oppfatning liksom hvor smertegrensa for dialekt går? Nå er det en sånn revidialekt. Mm. Er det flaut? Ja. Men så her har vi noen Tore. Han skarrer på R-en. Og det er vår store sorg. Hva er dette her for noe? Ente sine egne øyne. Jeg kan ikke si det, vet du. Kjole og skjøtt og... Jeg er helt idiot, vet du. Ja! Hva er det med disse dialektene? Hvorfor gjør dere så stolte og glade? Og samtidig så sinna og såra. Hvorfor snakker vi hele tiden om høssi det høres ut når vi snakker? Hva er det med denne galskapen i dialektrike Norge? Jeg heter Asta Brimi. Jeg heter Jon Arne. Jeg heter Petter. Jeg heter Ann-Helen. Jeg heter Ingeborg. Jeg heter Ragnar. Hei, jeg heter Eile. Min dialekt, en blandingsdialekt. Sunnmørsdialekt. Karasjokkdialekt. Brønnøværing. Lomber. Stavangersdialekt. Jeg mener selv at jeg ikke snakker noen spesiell dialekt. Dette er Økken. Nordmenn. Vi elsker å tenke på Kunshavet som spesielle. Og heldigvis så er vi det faktisk også. I alle fall når det gjelder dialekter. Og kanskje vi er spesielle på andre måter enn det vi tror. En ting er i alle fall sikkert. Dette uforskammet fene landet vi bor i er rene paradis for dialekter. Og dialekter er gørmoro også, da. Den er helt perfekt. Oh. Hva ser vi her, Alexander? Dette er jo Uber-klassikeren, men fortsatt tidsriktig. Og det handler jo om ikke EU, men om tid. Klokka er jo hudkjønn. Og hva er hud, altså klokka? Hvor mye er klokka? Så hvis du greier den på første forsøket, som inngrodd østlending som aldri har vært i forbi Ring 3, da får du diplom. Det er så gale, det gaula. Ja, da var pigga de med appelsiner på tilbud. Det nøtter han til, og det huser han til det, sø, men det ordner seg til slutt, sø. Biler og båter som tuter og bråker. Du bare kommer på det, så har vi fra en sett fast anpass til noe bakomkjøret også her. Hvorfor skal du ha kjøp her, da? Kjøp her, da vil du ha på oss her, ja. Kan du ikke ha deg ved siden av hverandre? Ja, men hever mye moro med dialekter, Nøkkes. Og hvem andre har løkket norsker har vel funnet på å lage et program om dialekter, og vise det i beste sendetid. Hvorfor gir deg han så stolte og såra og fanken en gang til? Er det Dagsruen jeg har sett henne, tror jeg? Jeg vet da så vel hvem hun er. Hun jobber på NRK. Jeg forbinder Jasmin med Vest-Telemark. Ja, hun der. Hun har vært hjemme på besøk. Hun har hatt inn i stua. Sånn, hallo, dame. Ja, og så snakker jeg et dialekt som plasserer meg midt i hjertet i A-Norge. Vinje kommune biter seg fast helt i sukanten av Hardangervidda i Telemark fylke. Her finner vi den flotteste folkemusikken, de beste kverene, de feneste bunadene, og ikke minst den vakreste dialekten. Ikke sant? Ja! Og her da, ned i dalen, vokser jeg opp, nærmere bestemt på den garen der nede. Og her lærte jeg mye om tradisjoner, som bilkjøring, safting og sylting, og janteloven. Men jeg lærte meg også å elske skog og fjødd, og ikke minst den fene dialekten min. Men jeg har ikke tenkt så mye på den. Den er liksom bare der. Men språk har jeg jamtid som moro. Ikke det at jeg er språknerd, altså. Jeg er mer nysgjerrig. Vi tenker gjennom at vi har veldig mange dialekter i Norge, at det er det som gjør oss spesielle. Men hvordan mange dialekter har vi egentlig?
Hvor mange dialekter det er i Norge? Skal vi se. Da kan jeg på en, og det er Haugesunds dialekt. Jeg vet jo, det har jeg ikke anelse om. Jeg vet at det er utrolig mange, og mange fine dialekter. Alt for mange, det er det eneste jeg kan si. Bergensk dialekt. 2-3 tusen. Oslos dialekter. 3. Med 350 kommuner, 20 dialekter i hver kommune, minst 7000 dialekter i Norge. I hvert fall. Kan jeg få vite hvor mange det er? Ivar Aasen sa 3. Nøkken sier 4, og andre 428. Like mange som antall kommuner. Men vet du høtt? Det er umulig å si høyt så mange dialekter vi har her i landet. Det sier i alle fall språkforskerne. For hører jeg det ei dialekt begynner, og ei annen slutter. Og uansett høyt jeg en til. Norge er ikke alles enn andre land. Tallet på dialekter gjør kun ikke spesielle. Men høyt er det da? Er det det at det er så store forskjeller mye om dialektene? Nå skal Rune Nilsson ta med Dikken og meg på ei dialektreise. Vi kan prøve i hvert fall. Vi kan starte i Østfold. Der er Elland veldig tjukke. Og så blir det jo penere og penere jo lenger vest man kommer gjerne. På et eller annet tidspunkt så blir det jo sørlandsdialekt. Nå kommer det ned over Risø og Erndal og Grimstad og sånn. Så gjør det et alvorlig dypp i tonefallet når det kommer ned til Kristiansand. Og i Stavanger er det veldig mer tydelig dabbing. Så tynnes jo dette her, så hører du at Hordaland kommer inn i bildet da. Før eller siden så er vi jo i Bergen, og da er det umiskjennelig bergensk. Ikke noe særlig vanskelig å ta feil av. Så kommer rullerne inn igjen, og Ørst og Volda, ditt der, og Molde. Der kommer en ny knekk inn fra Romsdalen. Det blir jo likere og likere til trøndelagsdialekten. Men det kommer til et knekkpunkt i Brønnesund. Der du står mett, så har du altså ene foten i trøndelagsdialekt, og den andre foten i nordlandsdialekt. Og så dreier det seg til å bo i Mosjøen. Hamarøy, rullere og nesten amerikanske tilstander. Men det kom til et punkt når du kommer inn i Finnmark, hvor du hører at den finske tonefallet slår inn. Ue, beive, bertekolette, sier de i Finland. Det betyr barbermaskin. Ja, det er store forskjeller mye om dialektene, Økkes. Og språkforsker Martin her skal vise hvem den heftigaste. Og nå skal vi på en reise som gjenger fra kyst til innland. Og der forandrer talemålet seg veldig mye fra bygd til bygd oppover. Martin har gledet seg til denne turen lenge. For dette er strekningen med den største dialektforskjellen her i landet. Så spiss dialekten, Rodina, og hør hvordan de samme ordet forandrer seg fra stad til stad. Endelig kommer dere. Nå har jeg ventet på dere lenge her på brygga. Jeg hadde så lyst til å bake en kake til deg, Jasmin. Vil du smake? Nei, se, endelig kommer dere. Nå har jeg sittet her og småfrøset på benken foran kirka her en god stund. Og så var jeg tidlig oppe i dag, Jasmin, for å bake denne kaka til deg. Jeg håper du vil smake. Hei, endelig kommer dykken. Nå har jeg sittet her på kirkemuren og ventet kjempelenge på dykken. Jeg hadde så lyst til å bake kake. Jasmin, har du lyst til å smake? Hei, det var endelig så kommer det. Nå har jeg sittet hit i min kirke og ventet lenge på dykken. Men det var godt. Her er jo en kake. Som jeg baker til deg, Jasmin. Vil du smake? Jeg vil jo så gjerne hjertet til det. God kveld, da. Endelig kommer de. Nå vil jeg si at jeg har til å benke frem med kirken og vente på dere så lenge. Jeg har steikt av kake til deg, Jasmin. Vil du ikke prøve? Nevn ikke kake for meg, er du snill. Ja, men kake løyt du har ved. Oi. Og koselig dialekt. Det hørtes ut som Norsk Folkemuseum. Sånn jeg ser for meg at kanskje jeg vil ha snakket hvis jeg har bott i Norge for 500 år siden. Og det stemmer faktisk. Dialektet til Sigurd ligner gammelnorsk. Vi hever på en måte rest 500 år tilbake i tid. Så jeg skjønner godt hvorfor språkforskeren ikke gleder seg.
Ja, her er veldig mye interessant, og her er mye rikdommer, språklige trekk. Og jeg hørte du sa, endelig kom det, Sigurd. Det er flertallsbøying, rett og slett. Det er flertall, ja. Jeg kommer, og de kommer. Ja, og så var det litt med talordene der. Det er noe rett ifra det gamle norske språket. Hva du sa, to, hva det heter på gutta? Det er tvei gutta. Ja. Og tve jenter. Og tve jenter, ja. Ja. Hvis det hadde vært tre da, hva hadde det da vært? Ja, da hadde det vært tre gutta og tre jenter. Ja, og tre bonde. Ja, det er skilt, ja. Du har kommet til dialektparadis, du nå. En ting til, jeg sier ett vann, flere vann. Eller du sier ett vann, og så sier du... Flere vann. Ja, det skifter. Hallo! Ja, det skifter, ja. Det var reisa hit som var poenget. For det hørtes helt alles ut der vi begynte. Endelig kommer der. Endelig kommer der. Endelig kommer dykken. Endelig så kommer det. Endelig kommer de. Så konklusjonen er altså at... Hva heter konklusjonen? Det er godt med kake. Ja, det er det. Nei, konklusjonen er at det kan være store forskjeller fra dialekt til dialekt. Men hørte om dialektene forandret seg like mye som dette hvis du reiste til Norge på langs. Da har vi snakket veldig ulikt. Her er Norge, Kristiansand, Nordkapp. Vi skjønner hverandre hele veien. Hvis jeg vipper den navy, så kommer vi mye lenger sør, og der snakker de en helt annen dialekt. Ikke sant, Marco? È proprio così. Adesso le dico una cosa in dialetto romano che lei non capisce. Sei proprio buona. Så til tross for enorme avstander, så er det egentlig ikke så store forskjeller på dialektene her i Norge. Ta Tyskland og Sverige for eksempel. Både landet har større variasjon mye om dialektene, eller det vi har. Så vi har ikke spesielt mange dialekter, eller spesielt stor variasjon. Men hva er det mer kun da? Er vi bare spesielt glad i dialekter? Som Sigurd her? God dag, Nadi Ho. Som vi traff i Valle. Ja, jeg sier til Stelvaito. Han er veldig interessert i dialekt. Fælt interessert i dialekt. Veldig. Fælt. Veldig. Fælt interessert i dialekt. Veldig. Så interessert at den sammen med denne gjengen her i Valle har samlet inn massevis av dialektord. Ja, nå teg på teg har vi 10.502 oppslagsord. Men Sigurd interesserer seg også for mye annet enn dialekt. Uansett... Denne gjengen Knut, Gunhild, Sigurd, Ingeberg og jeg, Olav er faktisk Norgesmestrar i ordinnsamling. Og Sigurd har løvet å teste meg på nøkla hans favorittord. Ja, tvoglen. Hva tror du det er? Tvoglen? Ja. Nei, da er det umøgelig. Eller kranglute? Nei, ikke det. Kløynorte. Sigurd og gjengen møtes med Javne Mjomrom for å samle inn enda flere dialektord. Skal vi begynne med ordrom da? Har vi noen ord som vi har vilt diskutere? Storstong. Storstong. Og begflette. Kruskeforo. Kruskeforo, er det kruskeforo? Vi har kruskeforo. Ja. Disse folkene må virkelig elske dialekt. Men... Hva er det en driver med, egentlig? Det er å samle inn dialektord. Talemålet, og de forsvinner mai og mai. Og da må han gjøre noe med det. Og de har funnet meg ut for 10 år siden at nå kunne de ikke sitte lenger og vente på dette. De var rett og slett redde for at dialektet skulle forsvinne. Så nå samler gjengen i Valle inn alle dialektordet de kommer i en ordliste på internett. Og nå er vi oppe i vel 10.000 ord på 10 år. Oi. Fillen. Og feil noe. Eislistis. Hæ? Hva tror du det er? Kan du si det egentlig? Eislistis. Eislistis. Den greier du ikke. Nei, du er sikker på det, ja. Kommer de eislistis til Valle i dag? En ser av æren. Lentig er det. Ja, nettopp eislistis. Men Adde er vel et dialektord på lur? Hei, er det fra Mosjøen? Ja. Jeg er ute etter et artig dialektord fra Mosjøen. Er det klare? Ja. Det var ganske mange bokstaver. Vil du være med og leke? Hvordan staver du da? A,
På Fosen sier vi gjessvint. Fjåge! I Mosjøen så sier vi aletjå. Det må ikke det huske seg. Hva da? Nei, konstig. Det betyr at det liksom er skjønn og sød. Snart til å få til ting og løsningsorientert. Ligg du der på sofaen, din forbannet gormslork, som betyr... Ligg faen ikke der og lat deg. Hut deg i arbeid. Din forbannet alt jo. Dosk. Fjåge betyr å være fin i farta, og det er pappa sitt favorittord. Hva er ditt dialekt? Nei, hva er ditt favorittord? Gå inn på nrk.no og Facebook-siden vår og delta på dialektaksjonen. Sammen skal vi kåre Norges beste dialektord. Gå inn og stem nå! Ja, vi er nok spesielt glad i dialektene. Og veldig opptekne av det også. Men er det ikke slik i alle land da? I Deutschland har vi sehr viele dialekter, aber in der Öffentlichkeit haben wir nur einen Dialekt, und das ist der hochdeutsche Dialekt. Det er kanskje noen dialekter i USA, men vanligvis, spesielt ved universitetet, snakker man ikke dialekt. Det er ikke bra hvis en politiker snakker dialekt. Vi tenker kanskje han fikk ikke utdanning på skole. De siste 10 årene har vært en svært god periode. Men i Norge snakker politikeren dialekt. Kongelig også. Hvordan jeg kan være et helt menneske også i denne rollen. Idrettsfolk gjør det. At jeg kjørte veldig bra, så tenkte jeg... Okay, og til og med på nyhetene hører vi dialekt. I all hemmelighet i et eget chartret fly. På radio. Legg du merke til at det ikke er sånn der... I poesi. Ja, noe inni deg måtte ut. I songtekster. Vi snakker dialekt i skolene og på universitetet. For vi har ikke noe felles talemål i Norge. Ingen regler som Adde må fyge. Vi bruker dialektene deres uansett. Det er det som gjør dere nordmenn spesielle. Men så ble Norge et dialektparadis. Vi må tilbake til 1814, da vi endelig løsrev kønn fra Danmark. Hurra! Og begynner å dyrke det norske. Folkeventyr, musikk, kunst og ikke minst dialekter. En fri nasjon trenger et eget språk, så Ivar Aasen tok et ansvar og laget et norsk språk ut ifra dialektene. Og så kom Stortinget susende etter med et livsviktig vedtak at ungene skulle få undervisning på dialekt. Og resultatet er at vi i dag har et språklig mangfold. Vi kan si ting på mange måter. Det finnes ikke fasit. Jeg? Jeg. I. Æ. Og nå, 200 år senere, kan vi høre dialekter ivrig alt. Radio, fjernsyn, Stortinget og ikke minst Kongehuset. Og slik ble Norge et dialektparadis. Takk, Danmark. Hurra! Og i dette paradisjøkkes hører vi forskjellige dialekter hele tiden. Og det gjør kun til eksperter på tonene i språket. For vi synger når vi snakker. Hjemme ikke? Da-da-da-da-da-da. Da-da-da. Hør for eksempel på melodien til denne kjente vestlendingen. Som samfunn må vi forandre holdningen til alder i takt med at vi lever lenger og er friskere enn før. Dette er årsaken til at vi fra og med i dag får et helt nytt pensjonssystem i Norge. Hva er det som har skjedd med Jens her? Ja, det som gjør dette spektakulært, det er jo at vi ser ansiktet til en kjent person, og så har vi forventninger om nettopp hvordan tonefallet til den personen skal høres ut. Og så høres det jo nettopp ikke sånn ut. Og grunnen til det er at det er en god kollega av meg i Trondheim, som heter Jardar Abrahamsen, som har manipulert Jens Stoltenberg sin stemme og gjort den til vestlending. Hvis vi er fluer på veggen hos to personer som prøver å dialektbestemme hverandre, og det er jo en nasjonalidrett i Norge, de skal ikke ha snakket lenge med hverandre før de skal prøve å finne ut hvor de kommer ifra. Så hvis vi spør folk etterpå, hvordan fant du ut hvor jeg kom ifra, så sier de veldig ofte, jeg hørte det på tonefallet. Som samfunn må vi forandre holdningen til alder i takt med at vi lever lenger og er friskere enn før. Kilden til dialektene er tonefallet, og her skal vi prøve å spille dialekt. Ingrid fra Rælingen og Randi fra Kristiansand. De skal si samme setningen. Dette er dialekten min.
Og så skal vi prøve å spille det etterpå. Dette er dialekten min. Ja. Dette er dialekten min. Dette er dialekten min. Ja. Her hørte vi jo en typisk vestnorsk dialekt. Dialekten min. Et eller annet sånn som det. Du hadde en høy tonetopp akkurat når du sa dialekten min. Dette er dialekten min. Ja, akkurat. Ja. Da hadde du en tonetopp, en høy tone på min. Dette er dialekten min. Dette er dialekten min. Vi gjør en seks på slutten. Mens Kristian Sanderen hadde en høy tone der, så har den østnorske en låg tone cirka der, på lekk. Sånn at det blir, når hun sier dialekten min, så sier hun dialekten min. Noe sånt som det. Og gjemmer den høye tonen helt til slutt. Lekten min. Dette er dialekten min. Melodien i dialektene ligger lagret i kønn, særlig Økkes egen. Den kjenner vi veldig godt. Og det har Rune Nilsson merket. Det er den som du har. Klarer aldri lure deg som har dialekten selv. De passer alltid på å si at ja, det er jo ikke akkurat sånn, men det var ikke verst. Men hvordan lærer du deg dialekter? Det er veldig musikk. Det er veldig... Altså, det toner sangen i det. Så det er veldig vanskelig for meg å prate med folk uten å ta litt etter deg innimellom. Men akkurat der som du kommer fra, så er det litt mer vanskelig, synes jeg. Ja, for nå er du nesten i Gudbrandsdalen. Er det, ja. Nesten i Gudbrandsdalen. Mm. For når du kommer til Gudbrandsdalen og kaster stein i vattnet, så er det plupp, plupp. Ja. Det gjør det. Ja. Høtt betyr dialekter for deg, dialektene for deg. Sier du høtt betyr? Ja, ja. Det er klart jeg sier det. Det betyr hva? Høtt betyr hva? Høtt betyr hva? Ja. Eller hva? For meg er det utrolig verdifullt å kunne herme etter dialekter, på hvert fall på en tilnærmet troverdig måte. Det er nøkkelen til alle figurer mine, og jeg bruker det skamløst og hensynsløst. Ikke hensynsløst, men jeg bruker det skamløst da, i jobben. Uten altså, i et land uten dialekter hadde vært fattig og kjedelig, altså. Så her er vi da. Vi har sjave kjempet fram dialekten deres. Og det kan virke som om vi norsker rett og slett elsker dialekt. Har du hatt det travlt i det siste? Nei, du må ikke snakke, far. Ja, en klassisk parering på Haugalandet. Ta deg i Pera. Hennes spiller jo på at du må roe deg ned, at du må tenke deg om. For en sau du er. Sekker kan du trykke på. BHR. Biler. T-skjorter, hettegenser, jakker, bamseflis. Bøff, for eksempel. Nå koser meg kom. De kan komme og ta denne skithelvetskåken hva dag som helst. Og så har vi juleevangeliet på dialekt. Dit drog han sammen med Maria som han var forlovet med, og som ventet småfolk. Festival på dialekt. Musikk på dialekt. Estimi. Dikt på dialekt. Mi, mi, mi. Programledere på dialekt. For en måned siden ble... Ja, du skjønner. Men kan det bli for mye? Jeg synes det er for mye dialekt. Det er aldri for mye dialekt, vet du. Det kan være vanskelig å skjønne alle dialektene. Jeg tror jeg forstår alle sin... Vi forstår jo. Hvis vi lytter, så forstår vi jo. Nei, vi forstår nok ikke hverandre alltid. Du trenger ikke bruke de mest spesielle ordene dine. Vi skal begynne sendingen fra Midt-Norge, og hvor det brant i to fiskebåter i går. Heldigvis så gikk det bra med alle ombord, men i Dagsrevyens reportasje i går kveld. Det er sikkert bare meg, men det er vanskelig å høre og forstå hva som sies. Men hva du sa som muligheten for å komme seg unna, da? Nei, vi har ikke fått løst han på. Vi må bare bortsett, for det er flammen, og det kommer reiken ut. Så vi har ikke kommet fått løst, for han har sett fast han på. Så vi må bare bortsett hos han. Og hvis dere har kjøper, da? Kjøper, da vi tar på hos han, ja. Denne karen måtte jeg bare finne. Og her er han. Harald Anton
mannen med dialekter som Adde ledde av. Hesse, synes du det er å få så mye oppmerksomhet for måten du snakker på? Nei, jeg synes det er helt utrolig. Det er mye rare dialekter i landet, men det er godt mulig at vi har en til det verste annet. Finns det noen dialekt her i landet som du synes er vanskelig, eller som du ikke forstår det? Ja. Setesdialekten. Nå har jeg hørt det meste dialektene i landet, men den tror jeg får store problemer med. Det er så mye rare ord de har som ikke ellers i landet. Er det noen dialekter her i landet du synes er vanskelig å skjønne? I Trøndelag, kanskje, hvis folk taler fort og sol, så jeg tror at det kan være vanskelig. Disse to har antageligvis de vanskeligste dialektene her i landet. Så da har vi vel det vi trenger da, til et lite eksperiment. Vi Sigurd fra tjukkaste Setesdalen og Harald Anton her oppe i Trøndelag skjønner hverandre. Sigurd, Harald Anton. Hei, god dag, Jan. God dag. Ja, nå har jeg treffet hverandre for første gang. Det ser ut til gangen ganske greit. Men nå skal vi gjøre noen oppgaver for å se om de skjønner hverandre helt ut. Første oppgave er dialektord. Regelen er, setter du den andre fast, så får du et eple. Harald Anton, vær så god. Ditt første ord. Ugga. Vika. Jeg greier ikke den. Skal dere se det, eller? Ja, du må det. Det er noe som fisken svømmer. Ja, finner jeg hva du skal kalle det. Sigurd, ditt? Angbaiti. Nei, har ikke peile. Det er en mai til makke. Åja, ja vel. Harald Anton? Rullku. Den må være kjøyr, men... Nei, jeg greier ikke den heller. Nei, det er ikke en ku, det er en båt. En båt som beveger seg mye i vannet, her i sjøen. Sigurd? Eislistis. Nei. Nei, har ikke sjans. Er rind. Nei, det er ikke så lett. I alle fall ikke når du bare er en sjans til å skjønne. Disse fokje har det slik hele tiden. De tekster fjernsynsprogram på direkten. Men klarer de å tekste Harald Anton? Hva er det du sa som muligheten for å komme seg unna, da? Nei, jeg må ikke få til å ta på meg. Vi må bare bortsett for det der at man vil være kommet reiket ut. Du har ikke kommet til, så har vi sett på tanken, så vi må bare bortsett for det. Hvorfor skal du være kjøper, da? Kjøper, da vi tar på oss andre, da. Det siste skjønner jeg ikke. Der var det flammer og røyk? Ja. Var det en jansa? Jeg tror det. Ja. Men jeg har jo ingen garanti for det, men det var det jeg hørte. Og det må jeg stole på at det er riktig. Det må jo være en fæl følelse. Det er litt, altså å sitte der helt hjelpeløs og... Det føles ikke bra. Den gangen Snåsamannen snakket på direkten, og makkeren min og jeg, vi skjønte ingenting. Noen av oss, så hun ropte hjelp. Så skulle jeg overta, men jeg forstod heller ingenting. Så da måtte du bare tenke litt grann og finne på litt nesten. Ja, men gjør du det? Eller, altså... Ja, jeg fant på litt. Men også ble det veldig lite tekst. Det er jo en sånn liten panikkfølelse, selvfølgelig. Men vi vet at det skjer, og det er en del av jobben. Vi har ikke en mastergrad i dialekter, liksom. Nei. Og det er ikke disse to heller. Og så er jeg glær igjen. Nei. Jeg redde det var feil i det her. Aurnaga. Nei, var det feil i. Sjøldøl. Oi, som hadde. Stavlaus. Løymendig. Nei. Nei, jo nei. Nei, det forstod ikke jeg. Fruktfatet er tomt. Fem ord har blitt spilet ut fra hver deltakeren. Og jeg ikke skjønner noen ting. Men heldigvis så får vi som regel flere sjanser til å skjønne hva folk sier. Og det er utgangspunktet for neste oppgave. Det Rikken først skal gjøre er å sammen tegne ei bro som dere etterpå skal bygge i miniatyr med nøkle materialer dere får. Ja, da sikker du hvor du tegner. Dette betyr at de må snakke sammen for å finne ut hvordan de kan tegne en bro som kan bygges på best mulig måte i miniatyr. Hvordan vil vi det jo, Harald Anton, at jeg skal gange frem? Må du ha gelander på broa?
skjønner vi over rekkverk. Så er det hvordan vi skulle få støyke dette opp, så at... Når de er ferdig med å tegne broen, så skal jeg klippe de to. Så får de en del kår som de skal bygge uten å se på den andre. Ja, det var gammel å se hva slags materialer vi får til dette i. Må dere ha plank, da? Ja. Nei, de skal ikke lage bro av planker og spiker. Å, oh, herregud! Nei. Ikke bevare meg. Ja, nei, det tror jeg blir store problemer, tror jeg. Jeg tror vi klarer noe dette. Nei. Det jo, jeg tror det... Vi må blei å gå ut det sterkeste materialet til disse her stoppene som skulle være innundi. Og... Problemet med å forstå, vet du, dialekten, vet du, det er det som er det verste. Det er två tøy på binder, sa herra. Så jeg bruker denne større tøypar til å være tidlig i brune. Er det ikke deg du bruker? Jeg hørte han sa brumann, det er noe som jeg forstod. Altså at vi velger de der råe til å være de der bjalkene som de der til tverssporene som skulle kveile på. Ei strimle, den kutter vi i tre deler, så at vi får tre planker. Jeg vet ikke, dialekten din, den tror jeg du må... Den må lenge ut på landet. Ja, jeg tror du må langt opp i landet, men hvis jeg skal forstå den. Nei, det er ikke jamt like enkelt å skjønne. Sjaft om du kan spørre oppåt. Tenk å bli oppringt av folk med adderslags dialekter som lurer på alt mulig. Som her på opplysningen 1880. Ja. Rika Hotel. Ja. Har du telefonnummer til Tangabygg? Ja. Sender du meg nummeret til XXL Kristiansand? Ja. På en melding? Ja. Her er det gærmye dialekter. Det er jo fra hele landet. Det er det. Så her man vender seg til alt. Er det vanskelig å skjønne dialektene? Ja, noen er det. Hvis de prater veldig dialekt, så kan det være vanskelig. Er det noen sånne dialekter som du synes er vanskeligere enn andre? Det er den fra Jæren som kanskje jeg strir mest med, ja. Blir det fornærmet når du ikke skjønner dialektet? Ja, noen blir nok det også. Bergensere, ja. De skal jo alle forstå. Så preker de gærene fort. Ja, det går for nesten ikke en dag uten at jeg har en hissig bergenser på tråden. Det tror jeg ikke. Så det er dem i et nøtteskall. Ja. Jeg fatter ikke helt navnet på denne sjåførskolen. Lappen. Lappen, ja. Men sa du Giab først her? Hæ? Hva heter det for noe først her, sa du? Det er ikke jamt like enkelt med adderslags dialekter på telefonen. Men det er i alle fall lettere om man kan spørre oppåt. Da så står den, men. De som stander ved... Hori... Det er som stander vertikalt. Da gir vi ikke hovlengde. Ja, vi får noe sånn med velger nå. Ja. Hvor står du i hvert fall brua, mens jeg står fast der? Men hvis du ikke skjønner at den sa, hvorfor spurte du ikke? Jeg kan ikke spørre opp folk hele tiden. Han sier det samme ord, og da forstår jeg ikke mer da, eller. Men hvorfor held meg på, søsse? Hvorfor tek meg ikke hensyn til at andre kan ha problemer med å skjønne? De som kommer fra andre land, for eksempel. Hva hjelper det utlendinger å lære seg en type norsk når vi nordmenn snakker så mange forskjellige dialekter? Her inne sitter faktisk utlendinger og lærer seg norske dialekter. Ei øy. Ei øy. Ei brødskive. Ei brødskive. Åhopp. Vi ses klokka sju. Vi ses klokka sju. Kjøddei. Kjøddei. Hva er klokka? Hva er klokka? Hva er klokka? Du må prøve noe trumse. For eksempel, beklager, jeg forstår ikke. Beklager, jeg forstår ikke. Det var en opplevelse å komme hit og se og forstå faktisk at nordmenn de fortsetter å snakke sine egne dialekter, selv om de kommer fra forskjellige deler av landet. Hvor lenge har du bodd i Norge? Hvor lenge har du bodd i Norge? Hvor kommer du fra? Hvor kommer du fra? Da jeg fikk sommerjobb i fjor, jeg trodde jeg kunne litt norsk. Men så, min første uke der var litt mareritt, fordi sjefen var trøndere.
fadderen min, han en sunnmøring. Og en som hjalp meg mye var fra Bergen. Og det var som en blanding som drepte meg. Kjøttkaker. Kjøttkaker. Brunost. Brunost. Løg. Løg. Så jeg var på en jobbintervju, og når jentene begynte å snakke, jeg kunne ikke, de snakket på dialekt, og jeg kunne ikke forstå. Så jeg spurte dem hvis de kunne snakke bokmål, men de sa det litt vanskelig, fordi de ikke vant til bokmål. Endelig, de snakket på slutt, vi snakket på engelsk, og jeg snakket på bokmål. Fordi jeg ville vise at jeg kan litt norsk. Men slik er det faktisk. Vi snakker heller engelsk, heller leie om dialekter. Hvorfor kan vi ikke da bare snakke normera, slik som de gjør i andre land? Jeg tror rett og slett det ligger i bøgd i oss at vi har vår egen dialekt, og det er det vi prater. Det er ikke naturlig for oss å legge om dialektene. For da blir ikke dialektet vår slik hun egentlig er. Hva skal vi legge om til? Vi har jo et felles talemål, det er bare ikke alle som praktiserer det. Hvem skal definere hva norma er? Det er det språket jeg snakker sånn omtrent. Oslo-mål er ikke det rette. Det er noe dansk greie som har kommet inn. Det er ikke det vi skal holde på her til lands. Hvis den osser for lenge, da... Helvete sted det på noe, altså. Det har vært bedre. Jeg vet ikke om det er sånn som det hele sa. Faen i meg. Vi kjører kanskje hans egen løp i Norge. Jeg vil lage hele endre med broa. Nei, vi skal redde den og gå over broa. Men det blir visst broa det, jo. Jeg tror broa de er bredere eller mye, tror jeg. Det er bare å surre fast noe at meg er på utseien av deg, så... Ja. Er det noen av dere som har lært noen nye ord? Ja, det har han jo hørt det som av Ola mye godt. Neste gang du hører deg, så skjønner du deg. Hvor tror du det? Det vi kan konkludere er at Sigurd her og Harald Anton har bygd en bro mellom to vanskelige dialekter. Tror du ikke at oppgaven i dag har gjengi mye enklere hvis de har snakket bokmål sammen? Jo, men da har vi ikke haft det så gama. Det er noe med de også. Det var gama, for det var det. Moro? Ja, moro. Ja, da forstod jeg det. Ja. Nei, men det er jo greit nok til at du snakker hver med dialekt. Og det er noe utart jo at vi ikke forstår hverandre, for å si det sånn. Men Sigurd, hva tror du er grunnen til at vi er så stad her i landet og ikke legger om? Det er vel at vi leker så inn hvor vi er ifra, og er fornøyde med oss egen lokale særpreg. Jeg var stolt av dialekt, da. Ja, stolt av et rønder, jeg vet. Det ble noe brua av det. Ja, det ble en bro. Ja, det ble en rar bro. Ja, men det ble en bro. Ja, det ble det. Fant den. Så er det kanskje slik vi vil ha det, da. Det har med stolthet å gjøre. Dialekten er signaturen, Køss. Bunan. Vi har Ulriken, vi har Fløyen. Vi har... Den forteller hører vi kommer ifra, og hvem vi hører til. Han er ikke fra Bergen. Han er ikke fra Bergen. I alt mitt så føler jeg meg som en bergenser. Men er det slik for Adde?